En utfordring til Åsan. Mangel på tolker er det mange som sitter her som kjenner på. Det blir jo kanskje et nytt paradoks at de mangler tolker og legger ned utdanningen. Men du skal få sjanse til å svare på både den utfordringen og den andre utfordringen som er ganske svær. Hvordan ser du for deg den nye modellen som du har tenkt å slåss veldig for i regjeringen nå? For du må jo ha tegnet noe kart på en måte når du skal slåss for det. For å ta tolkesaken først, jeg har hatt samtaler med Universitetet i Oslo om den saken. For meg er det viktigste at det utdannes tolker, ikke nødvendigvis akkurat hvor det skjer. Og jeg vet at det er utvikling i saken, uten at jeg kan si noe på vegne av universitetet her. Men jeg har brydd meg om saken. Jeg er opptatt av at vi ikke mister de mulighetene vi har til å utdanne viktige funksjoner som tolker og døvetolker. Og vil da forsikre oss. Det gjelder også en del andre litt utsatte fag som veldig lett kan bli offer for en sånn prioritering internt i institusjonene. Og da har vi et overordnet ansvar i å sørge for at det ikke skjer overalt hvor disse fagene undervises i, men at det for eksempel her i Oslo-området også skjer utdanning av tolker. Og jeg er trygg på at den prosessen er i rimelig gode hender, uten at jeg kan svare på vegne av ledelsen ved universitetet her nå. Men jeg følger saken. For å ta konkret spørsmålet om hvordan dette her i praksis kan gjennomføres, så synes jeg at unge funksjonshemmede har kommet med veldig konkrete innspill, og det ble jo gjentatt av de samme kravene av synshemmede akademikere her. Og det er, som jeg ser det, det er tre krav. Det er studiestøtte i alle 12 månedene. Det er tilleggsstøtte i forhold til at funksjonshemming krever mer, og man har mer utgifter enn en ikke-funksjonshemmet student. Og det er å sørge for at man ikke får større lån til syvende og sist enn det andre får når de er ferdige med sine studier. De tre kravene er meget godt begrunnet og er spilt inn til oss. Og jeg bygger på de kravene når jeg jobber videre med saken i forhold til budsjettet. Så jeg håper at det var svar nok, og så avhengig av hva jeg klarer å få gjennomslag for, så følger vi selvfølgelig opp saken. Også i forhold til et viktig krav fra NSO, nemlig bedre studiefinansiering generelt. Og det er et veldig kostbart, men veldig viktig krav, og jeg ser på det som noe vi også har som en målsetning, men jeg ser det slik at det første skritt i retning av å få en bedre studiefinansiering generelt for alle studenter, det er å gjøre det bedre for de funksjonshemmede. Og så har jeg bare lyst til en liten kommentar til deg som hadde et innlegg fra universitetet her og på veiledning. Jeg er litt bekymret over at NAV-begrepet blir veldig negativt her. Fordi NAV er jo der for å gjøre en god jobb. De er der for å gjøre en viktig jobb, og vi er jammen bedre rustet enn mange andre land, fordi vi har et system og vi har gode ordninger for folk som ikke makter et arbeid eller som trenger ekstra støtte og hjelp. Og meningen med reformen med NAV var jo at vi skulle forene trygd og arbeid. Men jeg hører jo likevel og forstår det og ser det selv også, at det blir veldig lett, som jeg var inne på i et tidligere innlegg, blir veldig lett en annen form for støtte enn det en student ønsker å være på like linje med andre studenter, nemlig å ha støtte gjennom lånekassa. Så jeg forstår veldig godt det, og da skjønner dere også sikkert at det er noen barrierer eller noe vi må trenge oss igjennom, vi statsråder som dels har ansvar for det ene og dels det andre av disse systemene vi har i samfunnet, som har egentlig et felles formål, eller å hjelpe folk til å mestre livet. Men det å få en studiestøtte, det er altså også i tillegg til å bare ha tillitsopphold, så er det altså å klare å få seg en utdanning og på den måten bli en ressurs både for seg selv og for samfunnet. Men jeg håper at NAV oppfattes som noe positivt og bra vi har i samfunnet, og vårt ansvarsområde som statsråder og som regjering er å forsøke å få dette til å henge sammen på en god måte.
slik at ikke vi sier at, at det er så vanntette skott mellom dette, at vi må, at ikke vi klarer den kommunikasjonen. Og der, der håper jeg dere skjønner vi har en utfordring, men vi jobber definitivt med det. Og en ting til, det skal, altså universitetet skal ikke være en tiltaks, et tiltakssted, plass for tiltak. Det var en, under sist forrige finanskrise på slutten av 80-tallet, begynnelsen av 90-tallet, så ble det etablert noen ordninger hvor man brukte høyere læresteder nærmest som tiltaksplasssteder. Sånn skal det ikke være. Vi skal ha kvalitet i utdanningen, vi skal være mening med utdanning, vi skal også funksjonshemmede som vel som andre, skal være sikret at det er kvalitet i den undervisningen de får. Det skal ikke være et oppbevaringssted, og det skal ikke være et sted hvor man ikke har en mening med å være der. Så det er, vil jeg være veldig klar på i forhold til å sammenligne med noe av det som var gjort tidligere. Ja, jeg er glad vi har dette på tape. Jeg er litt opptatt.